Beklager, jeg vet det. Hva føler det rett ned, vi? Er det et par segment? Nei, vent. Dagi. De vet at jeg er i hele. Jeg så hva som skjedde, men jeg bæsja litt på meg. Du sånn på søyten, ikke? Ah, du måtte kasse bomba, jeg måtte kasse. Jeg sånn på søyten. Wow, du drepte den. Damn by gaming. Det er en på søyt. Gå på heaven og bare hopp ned på søyt, da. Eller, det er bomba der. Kik. Det er ikke så mye ammo igjen, Thomas. Nei, det er Daniel. 10 skudd holder i massevis. Det er ikke så mye ammo dør, Thomas. Hva? Oh my god! Er det mulig?